Hei, velkommen til Brettspillet Takras. Som du ser, så er det Seven Wonders. Wonders, hva er egentlig et underverk? Hæ, det må finne ut av. Ok, da finner vi ut av det. The Wonders of the World. Ja, Wikipedia høres bra ut. Oi. Ok, ifølge Wikipedia så har vi da pyramidene. Yes, stemmer det. Vi har The Hanging Gardens of Babylon, stemmer det også. Vi har The Statue of Zeus, jep, den også her. Og Temple of Artemis, jep. The Mausoleum, og så videre. Men, det er 8, 9, 10, 11, 12, og så messe til slutt. Hæ, det får man til å undre litt. Hello! Ok, det er det. Dette her er da Seven Wonders. Det er jo for syv mann faktisk, opp til syv spillere. Det er et spill jeg liker godt, men dette, det er ikke det jeg skal handle om i dag. For dette er for syv spillere, og for to spillere så funker det spillet her ikke fullt så bra. Det er faktisk ganske dårlig. Så hvis du fjerner da fem spillere, så fjerner du vel fem syvendeles av eska, og da ender du opp med en sånn størrelse. Litt tynnere også. Ikke sant? Det er ikke sånn det funker. Logikk. Ja. Men Seven Wonders Duel. Det er at Seven Wonders spill får to spillere, akkurat. Og er veldig spent på hvordan de løste det. Og det skal vi finne ut av nå. En ting er sikkert. Det ser veldig annerledes ut. Dette er da ikke helt det samme. I Seven Wonders vanlig, så har du kort på hånd, og så velger du ett og sender resten videre til naboen din. Og så får du da nye kort fra din høyre nabo. Her, med to spillere, så funker det veldig dårlig, for da får kort fra naboen din, så velger du kort, og sender tilbake igjen, og så får du tilbake sånn, og du vet liksom, det er ikke noe spenning der, hva får du på hånden, hvilket vei du har den. Altså, taktikkdelen funker bare ikke. Altså, til andre spiller som Tides of Time, der funker det veldig bra med akkurat den draftingen her, men i Seven Wonders ikke føles det bra. Her har de gjort det helt annerledes. Du ser her, det er en slags kabaloppbygging av kort. Kortene er veldig små, og på toppen her så ser du sånne symboler. Så hvis du har spilt Seven Wonders, så vil du kjenne igjen veldig mye av det som er her. Veldig mye av ikonene går igjen, og det er samme prinsippet. Men draftingen, altså sende kortene videre, er basert på pyramiden i stedet for. Så på min tur så kan jeg ta det kortet her, sånn. Så tar du gjerne det kortet, og da får vi vite hva som er under det kortet. Og det er liksom, det er litt flaks også her, og det er veldig bra, for da blir det ikke full taktikk. Du klarer ikke å planlegge helt inn til midten her, og det funker kult. Men når jeg tar et kort, så får jeg det foran meg, og jeg må selvfølgelig betale ressursene for å få det. Så det er litt annerledes her i forhold til vanlig Seven Wonders. Hvis jeg mangler en ressurs, så kan jeg alltid kjøpe en ressurs av banken for to penger. For penger er veldig viktig her. Du kan alltid kjøpe ressurser. Men, hvis du har denne ressursen jeg vil kjøpe av banken, så må jeg betale gebyr til deg i tillegg til banken. Så hvis du har mer enn meg av den type ressursen, eller du har flere av deg ikonene, så blir det dyrt for meg å kjøpe det. Så jeg har alltid kjøpet ting som du ikke trenger bare for å ødelegge for motstanderen din. For de må betale penger til banken. Selve underverkene er også litt annerledes i det her. Du ser, det er kostnaden du betaler for underverket, og her er det hva du får. Så du tar rett og slett bare et kort fra menyen, og så betaler du det som står her, og legger et kort under der. Da har du aktivert underet, og du får da tilgang til det som står her. Det kan være poeng, det kan være at du får en ny tur direkte, eller militærmakt eller andre ting. Det er ganske nyttig. Hvis noen bygger det syvende underverket, altså sammenlagt mellom du og motspilleren, så fjerner vi det åttende underverket. Der beholder vi navnet Seven Wonders. Så vi bygger kun syv underverk i løpet av spillet maksimalt. Når pyramiden er ferdig, så går vi til Age 2, og da bygger vi en annerledes pyramide. Og det er for så vidt greit nok. Du har litt andre måter å tenke på, og det er ikke bare det. Det er litt sånn variasjon også. I Age 3, siste agen, så legger vi til som guilds også. Og du kan tydelig se hvor guildene er, fordi de har en mørkere bakside enn de andre. Og det er litt å se dem når de er face up også. Men spillet er altså absolutt taktisk. Dette er skikkelig frem og tilbake om hva du gjør og når du gjør det, og hvilke ressurser du har, hvilke ressurser du vil bruke. Og det er veldig spennende også, i og med at du har disse skjulte raden her, som du ikke vet hvordan du kommer til å være. Så hvis jeg tar den nå, hva ligger under der? Ligger det ene militærkort som du trenger, eller den ene ressursen du trenger, det vet jeg ikke. Så jeg må ta sjansen, eller jeg kan ta inn de andre jeg ikke har lyst på heller, men har lyst på den. Altså, det er veldig mye taktikkeri å gå ut, og det er... Spillet skinner virkelig på det, altså. Det funker meget bra. Krig er selvfølgelig løst annerledes også i duellutgaven. Det er ikke bare om å ha mest kort. Det er om å ha mest styrke her, balanse i krigen. Når du spiller et krigskort foran deg, så går denne saken her mot motstanderen din.
Og da hadde det kanskje vært noen poeng i slutten av spillet. Hvis den går hit, så vil motstanderen miste to penger, og du har enda en seriespoeng i slutten av spillet. Dette her skjer bare en gang per spill. Hvis den går frem og tilbake nå, så betyr det ingenting. Hvis den kommer dit, så mister motstanderen fem penger. Det er ganske mye det også. Og hvis du klarer å få den helt opp dit, så vinner du spillet øyeblikkelig for militær seier. Den andre måten spillet kan slutte på, det er vitenskap. Hvis du samler seks forskjellige symboler i vitenskap, så vinner du også. Og vitenskap er veldig annerledes her også i forhold til storboen sin. I storboen sin så var det en merkelig kalkulering med x ganger x kort, og sett med kort også. Her er det bare seks forskjellige symboler, og du får poeng som står. Enkelt og greit. Den siste måten spillet slutter på, det er når alle agene er ferdige. Du har spilt ferdig alle tre på midlene, og det er ikke flere kort igjen trekket. Da er det bare scenen som har mest poeng. Så det er tre måter å slutte spillet på, og det er veldig... Det kan bli veldig trangt av til om den militærmakten. Det kan bli skikkelig ille hvis en har fem symboler og trenger bare sjette. I tillegg så har du kanskje symboler her oppe, sånn som dette. Dette er også en symbol som hjelper deg i vitenskap. Og det er mye som kan skje, så det, spenningen er det hele veien. Og det, du føler virkelig en kniving mot motsmålet dem, og det er veldig mye av hensikten også. Og jeg liker det veldig godt. Jeg har altså et messekort her, The Wonder. Det er ikke en del av spillet, da jeg fikk under Essen-messa i Tyskland. Men, uansett, spillet her er meget, meget taktisk. Du skal virkelig tenke på deg selv i det spillet her. Hvis jeg ser at du trenger stein, så kommer jeg til å ta stein herfra for å stoppe deg fra stein. Fordi det gagner ikke meg direkte, men det gagner meg at du må betale ekstra mye for stein som du virkelig trenger. Og du må virkelig være slem, og du må tenke på deg selv, være skikkelig ego her, for det, hvis du ikke gjør det, og lar motstanderen din få det han vil ha, så vil han knuse deg. Og du vet da, nå er dette spill for deg. Hvis ikke du liker den knusingen nå, så vil du ikke like spillet her. Men hvis du liker den skikkelige knivingen mot hverandre, så vil du virkelig like spillet her, det tror jeg nok. Jeg synes det er en skikkelig anbefaling. Ok, takk for å se på. Hvis du liker det jeg gjør og har lyst til å påvirke fremtidige spill som jeg anmelder, så sjekk ut Patreon-kontoen min her på patreon.com/takas. Så kan du se hvordan du kan hjelpe til å påvirke neste spill som jeg skal anmelde. Greit, takk for at du så på. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takas. Vi ses.